Hallo, folkens! I dag så skal jeg endelig trekke vinneren av 900 giveaway igjen. Jeg må bare beklage at det har tatt alt for lang tid, men det har vært... Jeg har vært lite hjemme i sommer. Jeg har vært rundt og fisket, vet du, så... Så det har litt av skylda. Og fordi at jeg har vært litt for treg og litt... Ja, bare ikke fått det gjort. Så det beklager jeg. Men nå er det i hvert fall klart til å trekke. Da skal vi kjøre i gang og få trekt her. Kopier vi linken. Så putter vi den inn der. Get YouTube comments. 99 ulike som har kommentert og dermed er med i trekningen. Og så trekker vi da. Klar, ferdig, gå! Ok, og denne gangen så var han August Jensen som stakk av som den heldige vinneren. Gratulerer til deg, August. Yes, gratulerer til deg, August, igjen. Det du vinner denne gangen var jo en rosa sandeel fra Savage Gear, 150 gram, tror jeg, hvis ikke jeg skal feil, og to Jensen-pirken med masse flotte farger i 40 gram. Så, ja... Det du trenger å gjøre er bare å skrive til meg på Facebook, Instagram, skrive hvor du bor, postnummer, ja, de type tingene der, så skal jeg få sendt det til deg så fort som mulig, vet du. Til slutt så må jeg bare få sagt at vi har jo gått ganske massivt opp i abonnentantall siden forrige giveaway. Det var 900, nå er vi oppe i 1470 nå, hvis jeg ikke tar helt feil. Og jeg synes det er helt vilt. Helt vilt. Og utrolig takknemlig for alle som følger med meg. Og ja, jeg skal få lage en 1000 giveaway nå snart. Jeg har allerede skaffet det jeg skal gi bort, så det tror jeg blir bra. Det tror jeg blir bra. Tillegg som jeg vil si at i morgen kommer det en ny fiskefilm. Jakten på fjelløreten, første episode. Det blir 3 episoder der. Jeg tror det blir bra. Jeg tror dere kan kose dere med det. Så ja, da ses vi om ikke så lenge. Ha det bra.